Nå er det kommet knoppene da. De lages jo om høsten, de. Ja. Åja. Det blir ikke det mye epler i våren, da. Ja, ikke ned ved jorden, men... Så fint. Og stor. Ja, kald fra i fjor. Ja. Så er den her lite få takker. Ja, ja på hodet. Det er sant, det. Det er ikke så stor enn det. Det er en ungdom. Spradebasse. Wow. Nå skal vi åpne vinduet for å få enda bedre bilde. Det gjør vi da ikke. Nei. Da hadde vi en løper. Natur i hagen. Snø på nesen. Kjempefint. Hei du. Wow. De er så store da. Og kan leve av gnaske i noen små kvister. Ja. Det var jo en periode de prøvde å bruke elg til å trekke plog og sånn. Jo, ja. Men det var vanskelig å oppdra. Ja, det som jeg har hørt var vanskeligst, det var altså å finne og gi dem fôr som de tålte. Ja. Fordi de er liksom trenger oss å finne sin egen mat. Ja. Og særlig i Russland så kom de langt med å og tømmer dem. Men det er ingen som gidder å plukke eplekvister til en sånn vinterelk på stall. Nei. Fysør, det er en fin film. Veldig. Ser ut som det står helt innpå, vet du. Jeg gjør det. Det er jo bare 3 meter unna. Men han er nok ung, ja, fordi de voksne våger seg ikke, de er ned hit. Det er ikke så vanlig at de kommer så tett på, da. Nei, ja. Jeg har hatt mine bittre kamper for å holde liv i noen nyplantede frukter. Ja da, den har jeg funnet matpakken her. Nei, tror jeg stopper her. Ja. Kan jeg se på den i stedet for på?